Jeg heter Jarle Ovrid. Vi kommer fra Hafslo hjelpekorps, og vi er blitt bedt om å bistå med vaksinasjonsprogrammet som er her i Luster. Du kan sette akkurat der du vil. Og vår rolle da er å ta imot pasientene etter at de har fått vaksine, og se til at, at det går greit med dem, at de skal sitte i 20 minutter. Sånn, så kan vi holde styr på tiden. 16.25, da kan vi slippe deg ut. Ja. Gikk bra? Ja. Og så må du si ifra hvis du begynner å bli tusken. Ja da. Hvis du begynner å sveite eller noe, så må du gi beskjed. Masse trivelige folk som kommer, eldre folk som liker å prate, og masse kjentfolk, så det er bare spennende. Kjekt å være med på, tykker jeg.